Hei og velkommen til Clash Royale, der jeg testes dere dekk, og i dag så tester jeg dekket til Kongolese, og der skal jeg bruke da heks, spydnisse, skjelett, eller kjempeskjelett, det den heter? Kjempeskjelett, nissehus, og piler, og kjempe, og musketer, og skjelett. Army, så forhåpentligvis så har jeg gjort om lyden, fordi forrige opptak jeg gjorde sånn jeg ikke har lagt ut da, men da klarte jeg å ha litt dårlig lyd, så jeg får håpe at det ikke legger og sånne ting, så la oss gå inn i kampen. Jeg begynner med lykke til som jeg pleier å gjøre, og jeg starter med kjempe spydnisser, skjelett army og kjempe skjelett, ja, ja. Ok, da kjører vi den der, og så kjører vi den der. Skal vi se. Jeg har litt lyst til å få ut de der så fort som mulig. Kom igjen. Nei, det er det. Ok, se. Nei, ja, nå trykker jeg feil her. Men sånn skjer. Han får ned ene tårnet mitt. Det er greit. Det er greit, det er greit. Jeg, venstre tårn gikk, høyre tårn gikk ned. Det er greit for min del. Jeg skal klare å bare ikke gjøre det jeg gjorde nå. Så jeg skulle ikke satt ut begge to kjempene, eller tankene ut. Det gjorde jo at jeg tappte ene tårnet. Forhåpentligvis så klarer jeg dette her og tar dette igjen. Jeg skal prøve å ta det her igjen så godt som mulig. Skal vi se, hvis vi gjør slik. Setter jeg i hvert fall ut kjempen min der. Og så setter jeg ut da den i bakgrunnen. Klarer jeg å få pilene i riktig tidsnok her? Kom igjen, vær så snill. Time! Ja da. Da fikk jeg i hvert fall ut... han har så klart bomber som er veldig sterke. Ja, der kommer de små ekleke jeg liker. Jeg kjetter ut kjempeskjelett. Forhåpentligvis. Så... klarer jeg det her. Han tok ut av tønnenissen mine, eller hva heter det? Nissehytten heter det. Det er ikke så bra. Nå skal vi sjekke om jeg klarer å få ganske grei noe damage inn her. Jeg har da ca. 58 sekunder igjen. Og... ja, skal vi se. Nå har jeg ikke noe som kan ta angrepene fra luften her. Bortsett fra å time riktig nå. Kom igjen, time. Supert. Han bruker så klart nissetønner. Nå må jeg bare være forsiktig her, slik at ikke han får ned det høyre tårn. Det er ikke så fullt bra. Skal vi se, klarer vi å bare å sette den ut der. Må jeg bare sette ut den der, og så må jeg sette ut den. Nå kommer han til å kjøre en splash damage. Kom igjen. Time, time. Ja da. Bra time, bra time. Nå blir det uavgjort her. Skal vi se. Nei, jeg får ned den der. Skal bare sette ut den der så kjapt som mulig, slik at de får... ja, den der. Nå må jeg egentlig bare defende alt jeg kan. Fordi... ja, hvis jeg den her får ett eller to slag, så er jeg rett og slett tapt. Og kom igjen, klarer det. Nei. Han setter ut nissetønner. De nissetønner er hissige. Men det gikk akkurat der. Skal vi se om jeg klarer bare å pushe litt på venstre side. Og la meg prøve å pushe den på høyre. Og så venter venstre der og høyre på den andre. Den går litt sur. Men sånn er det. Forhåpentligvis så klarer jeg å gjøre litt damage på han. Vi kjører så klart vår... vi klarte det! Nice! Wow! Jeg må si at det jeg var nære på, jeg klarte så klart drite meg ut på starten her, men jeg klarte å hente det inn. Så nå skal jeg ta og teste et annet dekk. Da er jeg tilbake med et nytt dekk. Denne gangen så er det Bunny Sorrow, og dette dekket består av heks, vakyr, kjempe, spyder, infernetårn, bomber, nissetønne og spydnisse. Så la oss bare hoppe inn. Lykke til, som jeg pleier å gjøre. Vi starter med kjempe inferno tårn.
spydnisser og vakyr. Så skal vi se, vi setter bare ut den, så bare setter vi ut spydnisser i bakgrunnen for å se hva han gjør. Nissetennene opp på venstre, der kommer så klart vakyren. Ok, ok, ok. Skal vi bare sette opp infernetårnet. Fikk nesten ut, ja, jeg fikk ut det venstre tårn. Veldig, veldig nice. Vi får se om vi klarer å få ut tinget. Nei, det var jo, nå tok jeg så klart feil her. Jeg trodde det var elangrep, det var det ikke. Det var litt synd, da kommer så klart hoggridder. Da får vi ta vakyre på hoggridderen der. Slik. Nå jeg tenkte å ta og pushe litt høyere. Jeg har bare ikke... Ja. Så la oss pushe høyre side. Ja. Den der går sannsynligvis greit ned. Så det er dugbart. Vi kjører da vår heks. Den er ganske sterkere i de der folka der. Men... Åja, han bruker vakyre. Ok. Vakyra, kom igjen. Vi får se. Spydnisse. Kom igjen. Slik, ja. Veldig, veldig bra. Ikke de tok den ut. Da får vi ta Infernetårn. Og de kjører... Han kjører boost. Jeg bare kjører vår pile. Jeg tror det er bortkastet. Han får sannsynligvis ned det venstre tårn. Det gjør han. Fordi jeg har ingenting som kan da ta og beskytte den. Det er greit. Han kan få ha gleden av å ta ned venstretåren. Skal vi se. Jeg vurderer å bare tenke litt her. La oss tenke fort. Sånn. Så kjører vi den der. Jeg vet ikke helt hvorfor... jeg kjører ikke hvorfor den gikk den veien der. Men det er greit. Skal vi se. Kjører vi vakyrer på høyre side. Og klarer jeg å ta kjempen riktig tid der. Han har veldig mye angrep som da kommer kjapt da, inn i bildet her. Jeg skal sjekke om jeg klarer å ta og dekke... Nei, jeg klarer ikke. Jeg får ned tårnet. Oh, kanskje akkurat. Akkurat ikke. Ok. Nå kjører jeg på med fort med tingetang her, fordi jeg vil ikke at han skal ta den. Og jeg klarte. Wow. Det var en ganske bra defend av meg. Bra spilt. Jeg synes begge dekken var veldig bra. Jeg gjorde litt feil på starten, men jeg klarte å hente meg inn. Andre runde så klarte jeg å defende ganske greit. Så jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av linselusene. Så snakkes vi i en ny video. Ha det!